Nå det hockeykamp på Jordal igjen. Og kanskje du ikke har tenkt å komme fordi du skal ha fest i guttekollektivet ditt? Ja vel, men da kommer i så fall Jonas Oppøyen fra Vålerenga til å komme på den festen din. Og da kommer han til å knuse alt som heter flipperspill, hjemmebygd bar, Scarface-plakater. Og deretter så kommer han til å helle ut all spriten din i dass. Før han da leverer en formell klage på husbråk til borettslaget. Så, lørdag klokka tre spiller Vålerenga ny semifinale mot Storhamar på Jordal.